Like til familien gikk frem. Ja, ja. Vi får hoppe over det, for dere lar ikke snakke hvis dere snakker om det. Takk skal dere ha. Takk til dere som har styrt ordnet til i dag. Det er jo ganske mye arbeid i det her, så takk alle ihop som har vært med og lagt til rette for at, ja, kunne ha denne gudstjenesten. Jeg huset veldig godt da jeg fikk denne stillingen. Jeg har vært veldig stolt, og det har vært et privilegium å være prest her i alle disse årene. Og jeg tenkte med en gang at noe større og noe mer enn dette ble jeg aldri. Det går ikke an å være noe større enn sokneprest i Klepp. Det har vært et privilegium. Kleppfolk er greie folk. Kleppfolk er gilde folk å treffe på. Det har vært fantastisk flott år. Jeg kan nå ha god tid til å se meg tilbake, så jeg ikke helt begynt med det. Men uansett så vet jeg at jeg kommer til å se tilbake og tenke med mye takknemlighet over det jeg har vært med i lag med dere her på Klepp. Og så er jeg jo stolt da over at jeg slår Jakob med 7 år. Sant? Jeg husker han 7 år for Rakel eller 7 for Lea. Jeg er 4 år for kateketen og 17 for presten. Det ble 21, og da slår jeg Jakob med 7. Og det tenker jeg ganske godt gjort. Og så er det takknemlighet overalt. Takk til en flott stab å arbeide i lag med. Takk til flotte prost å ha arbeidet i lag med. Takk til prestafellesskapet her i Klepp. Vi har arbeidet og hatt det veldig gildt og godt i lag. Takk til Soknerådet Fellesråd. Det har vært flotte råd og flotte møter å være i. Takk for godt samarbeid med kommunen. Sigmund, gildt at du kom her og var med i dag. Takk til alle dere som har møtt opp søndag etter søndag og våre trofaste her i kirka. Takk skal du ha. Takk til alle flotte møter som det har gitt meg. Takk for at jeg kunne vært med litt og snakket om Gud og Jesus til dere. Og takk til familien. Takk.